Det er tidlig på morgen, vet du, så reiser jeg fra badestrand. Ja, vidunderlig plass. Oi, oi. Og det jeg tenker nå å kjøre til Stryn og så ta et døgn der. Så der er det bare å lene seg tilbake og nyte turen sammen med meg, vet du. Selv om det er gråvær og litt skiftende, så er det vakkert her på Vestlandet. Enig? Og så kom jeg til Loen og Skyliften, som jeg prøvde for 2 år siden, opp til restauranten på toppen. Og det kan jeg love deg ble litt av en prøvelse for høydeskrekken min, for dette er bratt og høyt, men en herlig opplevelse. Virkelig, altså. Anbefales. Og så kom jeg til Stryn og parkerer her, lager litt til ved siden av det grønne arealet her og Kiwi-butikken. Ja, da kjører jeg fra Stryn etter et døgn med jobbing, kontorarbeid. Og til godeste Stryn, jeg kommer tilbake for å oppleve mer av deg. Og nå er egentlig Molde reisemålet, med en liten avstikker underveis. Så blir det en liten stopp og strekk på beina her i Hellesylt. Og så snur jeg og kjører litt tilbake og innover mot Nordhangsdalen, som jeg ble tipset om at jeg må se. Og det her ser lovende ut, altså. Selv i regnvær. Ja, dette er godt. Flott. Oi. Og det virker som jeg helt alene inne i den trange dalen da, som bare har et par hundre meter mellom dalsidene på det smaleste. Og helt ærlig, jeg bergtatt. For å si det bokstavelig. Tenk at jeg vil stå her i natt. Finne meg en fin plass som dette her. Det virker som jeg er eneste gjest i denne trange, vakre dalen. Men se på det lyset. Og jeg rigger meg til i regnværet. Se der, ja. Det kom det endelig en bil, gitt. Og så velger jeg å pakke sammen og reise videre. Helt klart litt motvillig. Og det skjønner du sikkert når du ser dette her. Men det fantes ikke mobildekning. Innerst i den dype dalen, og nettet er faktisk det eneste jeg er avhengig av. Som blogger. For en opplevelse. Og nå kruser jeg videre mot strandene for å ta nok en ferge. Og så videre langs Storfjorden på vei mot Molde. Og nok en ferge fra Vestnes over til Molde. Og ved Malmefjorden så plukker jeg opp Ronald, en god venn, som tar med meg ut til Tornes fjordcamping. Der han kjenner folk og har gode venner. Og jeg ser umiddelbart at dette er idyll, altså. Vi parkerer bilen her, blant spikertelt og campingvogner, og hilser på Ronalds gode venner. Så han tar med meg på en liten runde, så jeg får se den praktfulle fjordcampingen. Jeg hilser på flere folk, blant annet Petter som driver lakserøkeri. Og han skal jeg besøke på røkeriet i morgen. En ny dag, og jeg parkerer bobilen her, vet du. For en plass. Og jeg setter på kaffen og finner frem litt pålegg til en deilig frokost her ved sjøkanten. Og jeg tror jammen med Glovia også er fornøyd jeg med utsikten her. Da er frokosten klar, vet du. En kopp kaffe. Og jeg skiver med laks fra Drågen Smokehouse, rett bort i veien her. En dag på kontoret. Ikke så gærlig. Så rusler jeg opp for å hilse på Marit og Raimond, det trivelige paret som driver denne vakre, fine campingplassen. For 6 år siden hadde de campingvogn og spikertelt her, men så overtok de driften av campingplassen i 2014. Og de har virkelig skapt et praktfullt sted, altså. Det er så god atmosfære her. Hyggelige folk. Smil, smil alle tre. Ja, da skal jeg få noe spennende. Da skal jeg til Drågen Smokehouse og se hvordan man røker laks. Og det er ikke lange kjøreturen, så treffer jeg Petter her ute på røkeriet. Og fra pakkehallen og ut, så er det sånn, vet du. Vi
Og nå er det mye makrill i sjøen her, som bare på noen sekunder biter på kroken. Men nå, inn i røkeriet. Først litt nostalgi fra gamle dager. Ja, godt røkt. Og her har vi fisken. Her har vi den. Og så var det da fyring. Ja, fyring i bånd, ja. Og så det nye anlegget. Og her henger fisken, vet du. Laks og ørret som skal dryppe fra seg før videre behandling og pakking. Så blir det en smaksprøve eller to på viet. Her er ørretten. Ørret. Oi, jeg må smake. Ja, vær så god. Takk. Åh, oh, fantastisk. Og så er det laks. Det er en rødt laks, ja. Var det bra? Ja, veldig. Og det er flere enn meg som setter pris på kvaliteten din, Petter. Og så fikk jeg med meg litt fisk også, vet du, fra dette fantastiske stedet til Petter. Så tilbake igjen til idylliske Tornes fjordcamping for å kose meg litt ekstra i kveld, før jeg reser videre i morgen formiddag. Hvor jeg skal, følg med!